De skulle kjøpe elbil, men så dukket McBurney opp. Ronny Rustad og Bente Torp var aldri I tvil. Den gamle bilen fikk duge en stund til, elbilen ble avbestilt til fordel for en ustartet treåring. Da ble det at vi skulle ha den på prøve en uke, da. Men vi bestemte oss jo med en gang. Vi likte jo hesten. Så vi bestemte oss for å kjøpe en V. Men heller ikke fireårssesongen ble noen dans på roser for McBurney. Da gikk den jo noen bra løp sånn, til å begynne med, og så fikk en hovedbeinsbrudd. Da. Og så, når vi begynte å starte igjen I fjor høst, da vant den jo med en gang på Biri. Det var veldig moro, for da gikk den faktisk treaspor nesten hele løpet. Og enda så bare dro den ifra dem. Det her kommer Bente Torp og Ronny Rustads nummer 4, McBurney, som riktig bra. I år har det virkelig løsnet for hesten, blant annet med seier på derbydagen I Danmark verdt over 100 000 kroner. Det var jo helt rått, for det hadde jeg egentlig ikke regnet med. Det var jo bare det var en seier bare å ta turen. Det var jo første gangen vi reiste og overnatta med nå. Det var veldig bra, altså. Det var jo helt fullt på tråkka der, og den stemningen. Deretter gikk turen til Ferjestad, hvor McBurney ble sittende fast. Da valgte Ronny og Bente å starte I V75 på Vari Orkla uka etter. Fire McBurney og Erlend Rennesvik tar hjem dagens åttende løp. Men for Ronny det ikke nødvendigvis løpene som gir den største gleden. Det å trene hesten, det synes jeg veldig gøy å trene hesten. Det å få til, altså det jeg gjør, se at jeg får resultatet med det jeg gjør da. Det å trene hesten og finne ut hvordan jeg skal gjøre det, det synes jeg spennende. Det jo litt vanskelig når du har bare én hest. Da. Men, så jeg har brukt litt tid oppå her på å finne ut hvordan jeg skal gjøre det, for min del I hvert fall. Nei, jeg har jo én rød tråd I det. Jeg prøver ikke å kjøre så fryktelig fort, men jeg trener mye styrketrening. Når vi flyttet hit, så sleit jeg litt, så jeg begynte å trene I trøkkvogn her. Og det har funket for meg, da. Og det å ha hest betyr mye for Ronny og Bente. På det meste hadde de 7 hester rundt 2000-tallet. Nå det kun McBurney. Nei, Bente kjører ikke noe, men han slo så jæskla for meg I fjor etter at han hadde fått hovedbeinsbrudd. Så satt jeg og skrittet med han, og da var han pigg, og da slo han så jævlig, så da, etter det så har jeg vel ikke uthørt å kjøre med han, tror jeg. Nei. Men hun steller han jo da. Han jo bare snill, men det var den ene gangen. Starttest på Aksel Jensen-dagen stort, og skal vi tro den glade amatør Ronny Rustad, McBurney en hest man virkelig skal se opp for I V75-4. Men nå blir den barfot på alle fire. Og det første gangen I jenkevogn at den går barfot på alle fire, og så blir det opp- og ned skylapper. Så det blir sannsynligvis helstengt fra start, for å se om vi kan få en fin posisjon. Da tenker jeg vi skal vinne det løpet. Tror du han vinner? Han må jo tro. Jeg tror han vinner, og jeg håper han vinner.